Og så sånn. Hei! What? Yeah! Det er på! Yes! Herregud! It is on! Justerer litt sånn. Det er på! Herregud! Jeg har det på tålen min sted. Takk! Vi er tilbake med Metal Gear Stian. Yeah! Hei, min nye Magnus! Ja! Skål! Ja, skål! Kaffe skål! Så vi begynner på ny denne gangen, fordi forrige uke var katastrofalt. Ja. I tillegg da, så er det du nå logger inn på din konto. Ja, så jeg får jo mine trophies. Og save games beholder du og sånne ting som det. Ja, ja. Så det jeg har PlayStation Plus, det har ikke du. Jo da, jeg har det. Nei, du, hadde ikke på, du var ikke pålogget på det. Jeg var ikke pålogget på den maskinen. Så dessuten så er det bedre å få det på din, ja, sånn at du får trophies. Ja, men altså. Jeg er på dere PlayStation Plus, så jeg kan synkronisere save games også, hvis vi bytter til en annen PlayStation. Og det skal man gjøre. Ja. Det gjør man. Old school PlayStation 3 bråker noe jævlig. Ja, det er første generasjons PlayStation. Ja, både meg og deg har den enda, liksom. Min er litt verre enn din, da. Din bråker jo sett uvær. Ja, han gjør det. Jeg hører ikke noe for den enda, men vi får se hvordan det blir når vi går inn i spillet. Det får vi se på. Jeg blåste ut av han ekstra i dag, og jeg hadde han på i dag tidligere. Ja. Var du inne i et spill, eller kukket rundt? Var du inne i et spill, eller bare kukket rundt? Jeg startet spillet, det gjorde jeg. Jeg gikk ikke inn og spilte, men jeg var bare i menyen sånn som dette her. Hører ingenting egentlig. Jeg hører ingenting. Det er smooth. Så jeg satser på at det går bra. Ja, jeg tror det var greit. Ja, satser på det. Ja, da. Å, min kabel henger foran TV-en, jeg skal gå og flytte den. Ja. Veldig bra, veldig bra. Ting ingen andre enn oss ser, og minimalt med Metal Gear Stødig 2, Sønner av Frihet. Yes. Det er en helt fantastisk tråd på kommentarforumet her nå. Hvor det var dette inn med kommentarer. Vi har fått til å oversette spillet til noen norsk. Brilliant. Det er helt fantastisk. Jeg holder på å døde av dette. Ridiculous. Folk må bare se fra i chatten hvis lyden er for høy av oss eller vårt spille. Okay. Høy game lyd match. Skriv. Ja, ok. Så det tror jeg ingen kan se. Det er så sykt bra. Da er det bedre nå. Så. Ja, det er bedre. Eller sa han ja til time got det. Ja, han sa ja til og han vet ikke om det. Jeg tror det er så bra. Det hjelper ikke. Ok, gi meg et øyeblikk. Bedre nå? Ja, jeg starter tingen sin. Kan det være PlayStation? Nei, er han klar til det? Ja. Yeah. Yeah. Kanskje, kanskje. Ja. Ta en new game. Ja, skal vi kjøre noen options? Nei. Du får justere det i spillet uansett. Det er jo som spiller. Fine. Yep. Jeg skal kjøre tanker og plant. Yeah. Jeg kjører normal, jeg må kjøre. Og så var det... Ja. Ja. Type 1, det var den to forrige gang. Ja, ja, det gjorde vi jo. Det her snakket vi om sist. Det er ikke så mye lyd for spillet nå, vet du. Nei, det er ikke det i menyene. Bare... Vent til filmskansen begynner nå. Ja, keep it coming, så finner vi denne. Vi hadde klassifiert intelligens at en ny type Metal Gear var skjedd for transport. Det er ikke et fast setup, så vi setter ting opp på nytt hver gang, nesten. Så det... Vi må se.
plutselig å streame fra en PlayStation 3 en utfordring i seg selv. Det er det. De har ikke tenkt å gjøre det lett for oss. Nei. Nei. Da får vi kjolade. Ja. Og kaffe. Åh. Kaffe bedre. Luksus. Ja. Det var jævlig god kaffe, jeg. Ja, kjøpte den på Steam. Nice. De har ganske god kaffe der. Jeg pleier å kjøpe kaffe der når jeg er på jobb. Mm. Se ifra hvis det endrer seg. Ja. Fan, jeg er fan av musikken i dette spillet. Altså. Det er skambra. Ja, den er kong. Det er sånn classic sånn spy movie. Det mener meg utrolig mye om Mission Impossible 1. Ja, ja. Når de er i Praha, er det vel? Mm. Hele den sekvensen her mener jeg om det. Det er grått og ja. Sneaky og har med seg Mission Impossible. Det er filmen den lenge som jeg har sett. Det har alltid vært min favoritt Mission Impossible-film da. Den første. Den er awesome. Den er jo 100% annerledes av noen av de andre. Ja, ja. Utenom slutten, som er helt bananas. Men ja, ja. Alt frem til slutsekvensen i Mission Impossible er sykt bra. Skikkelig bra spy shit. Dette er jo skikkelig Mission Impossible. Ja, det er det. Ja, den heter seg. Og så er det litt Terminator når han lander på båten der. Han har jo sånn superhero landing. Yep, selvfølgelig. Og sånn rundt den, sånn. Det minner meg om Terminator. Ja, ja, ja. Det er rad. Yep. Men Hideo Kojima er en jævlig stor sånn film der. Ja, ja. Han har jo... altså, der er jo referanser og easter eggs og låning og stjeling fra alt av filmverden og musikkverden og... Yep. Hvis du ser de første Metal Gear-spillene, så... har du sånne portretter. Dette har de fikset på i de versjonene som er denne på disken her. Men originalversjonene så har du sånn type Sean Connery. Ja. Du har, jeg tror på et av coverene er bare tatt rett ut av Terminator, faktisk. Ja, det er det vel. Så det er ikke homages, det er rip-offs. Ja, ja, ja. Men kult uansett. Why not? Ja. Brrt. This is Snake. Do you read me, Otacon? Loud and clear, Snake. Kept you waiting, huh? I'm at the sneak point. Everything going okay? The stealth camo's busted. Landing impact. I must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it. You're not in the military anymore. Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway. Don't let's see practice about stealth camo. Not so bad, is it? Privacy guaranteed. Happy as long as no one gives me any more unwanted gifts. You mean that thing with Naomi? And I can't say I miss the chattering nanny. Mei Ling's not so bad. That reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware. Diverting toys from the SSCEN again? Give her a message from me. Someone will find out, sooner or later. She's better off assuming it sooner and quit while she's safe. Too true. Okay, Snake, let's get to work. Too true. You know how the technical specs of Metal Gear were sold on the black market after Shadow Moses? All Ocelot's doing. Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear. Not exactly a classified weapon for today's nuclear powers.
This new one seems to have been designed to wipe the floor with all the other models. The only consistent description is that it's an amphibious anti-Metal Gear vehicle. That explains why this one is a chat only core jurisdiction. Trykk på da, så går det helt ned til chat only. Se der, ja. Genialt. Smooth. The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence. But I want you first to go up to the top level of the infrastructure, to the bridge. Mm-hmm. We need to find out where the tanker is headed. A little reconnaissance, huh? There's too much we don't know about this new prototype. Capabilities, deployment method. We don't even know how close it is to completion. If we know where the testing arena is, I can start to draw some reasonable conclusions. All right, I'll head to the bridge ASAP. Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence for Metal Gear development and expose it to the world. It would be best if you could get out of there without alerting anyone. Don't worry, I know the drill. We're not terrorists. We're not terrorists. Don't you forget that you're part of Philanthropy. Again, philanthropy. An anti-Metal Gear organization and officially recognized by the UN. Murderne er philanthropen. Recognized, but still fringe, Onikon. Murderne med penger. Pengedonasjoner. All right, let's look at your gear. Your weapon is a tranquilizer gun converted from a Beretta M92F. M9. It's a little hard to work with because you have to reload after each shot since the slide locks. Better than scavenging at the mission site. Good suppressor, too. The chemical stun will take effect in a few seconds and last for hours. You can take down an elephant with that thing. Check out the laser sight, too. The effects of the anesthetic round will vary depending on what part of the body is hit. We're talking about a difference of tens of seconds between hitting limbs, chest, or head. Det er begynt den å suse litt. Hey, Snake? Cigarettes? Han er ikke lika galen, så den... Nei. You haven't read the Surgeon General's warning. Folk bare ser fra hvis det intrusive. Here's the digital camera. Det er ikke så mye vi kan gjøre med det. It works almost the same way as your old one. Men, frem igjen nå. Så kommer vi til å stjele Gunstein sin PlayStation 3 Slim da. Og heller bruke den. Ja, den kommer jo ikke til å bruke den. Hey, Earth to Snake. These are nice upstanding marines, not terrorists. Don't get caught, you're in stealth mode here. Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone. By the way, Otacon, are you sure of this intelligence? Absolutely. Hacked it out of the Pentagon's classified files myself. No traces? Oh, please, I'm too good for that. But this might be a trap. Remember, there's a price on our heads. You're just being paranoid. I hope so. Those men, you wouldn't think they were anything but civilians from here. With all the ships passing on the river and in the harbor, putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too. The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver. It's in there, no doubt about it. The military trains you to watch for threats from the stern on a boat. That's SOP for counter-terror ops, too. Security should be tighter. You worry too much. Where's the target? Satellite surveillance is a major international pastime these days. I'd say the cargo holds, safely below the deck. Do you see the entrance to the holds? Looks like there are a few entryways into the crew quarters. The chopper. IT. Det var en nice upstanding marine move. Det er ikke disse folk her som er nice upstanding marines. De var virkelig nice upstanding marines. Looks like we're not the only ones after Metal Gear tonight. Is that a chopper I just heard? Affirmative. Probably another cavalry. It's their game. Hijack? They're probably targeting the ship's controls. Otacon, how many men do you need to take over a tanker of this size? The ship is run by a computer, so I'd say about 18 people. Jeg husker ikke helt hvor tid dette spillet her er satt, men jeg tror det har skjedd sånn i forhold til... Ja, det er midt på 2000-tallet eller noe der. Ja, altså spillet kom jo ut i 2001, det satt i... Jeg tror Metal Gear Solid var satt i 2004, jeg tror det stemmer. Jeg tror det var noe sant. Og så er dette satt 2 år etterpå.
kanskje. I'm transmitting a photo. Let's get an ID on him ASAP. Ganske avansert tekt å ha en båt som er styrt av en computer, og, eller et skip, mener jeg. Ikke en båt, ja. Et skip. Mm. Men det er jo sci-fi. Det har jo serien alltid vært. Looks like the tanker's theirs now. K-60 Kasatka. Kasatka? Kasatka. Came off chopper, right? Killer Whale. Killer Whale? Hva er det for et navn å gi et helikopter? We need to get a fix on who they are. Judging by their transport, aren't they some kind of military commandos? Not necessarily. It could be the KA-62, the civil model. Look, Snake, all we need is the photographic evidence of the helicopter. Ja, memorisert helikopterene sine. We have those. Nå må åpne. Ja. Det er bare det at de har så jævlig roen. Ja. Det er det som er tingen. Altså, Snake bare står her og ser proff ut, liksom. Ja. Frequency is 141.12. How can I check in and save my progress? I'll do it. There's a frequency set aside for it. 140.96. Sorry, but delay lane this time. Call me on the codec when you want to save. Skal jeg få litt visum så på den? I'll be waiting just past the Verrazano Bridge. You need to be off that ship by then. I'll be in touch. Okay, nå! Yeah. Nå begynner å spille. Ja. Få det snikt, Stian. Få det snåge. Yes. Dette var noe snacks under her. Ja, se der. Noe bandages. Men dette spillet ser enda bra ut. Det ser helt magisk ut. Det er helt flott. Ja. Vi ser om han snur seg, gjør han ikke det? Ja, han gjør det. Typisk Metal Gear Solid, så jeg vet ikke om han er her. Ja. Pentasamine. Var det penta? Ja. Ja, så lett. Det er skikkelig tungvint siktet her, altså. Ja, hvis du trykker R2 nå, bare for å ha noe enda mer å trykke på, så går du og ser det til siden. Oh, Lord Almighty! Styringen i dette spillet, altså. Men, hvis, jeg vet ikke om du husker dette fra Twin Snakes, men du kan holde inn i firkant og X, den som du croucher med. Eller kryss, mener jeg, sorry. Uten å se i første person, og da kan du holde pistolen oppe og springe rundt omkring. Hvis du tar opp pistolen først, holder den oppe, og så trykker du holder inn X. Hvor er det det skulle gå? Ja, se der. Der. Og når du har den på, så auto-aimer mye mer enn det han gjør ellers. Skal vi se, han er en annen plass, han der han er nettopp har kjøpt videre. Du skal bare gå inn før de kommer og sjekker nå, så slipper du inn med det. Jeg må bare ringe akkurat nå. Ja. Thank you, Captain Obvious. Jeg har bokstavlig talt hånda på håndtaket. Gå inn døra! Snake, dette er en dør. Action button. Du må gå og gjøre noe døra. Sånn. Selvfølgelig. Ja. Du fortalte meg dette for 2 minutter siden. God, come on! Doing it! Var det ikke sånn at jeg kunne... Nei. Hvordan var det jeg kunne pop out? Hvis du er inn til hjørnet der... Mm. Ja, han så footprintsene dine, så han kommer og tar den. Hvorfor
Du har opp våpenet ditt, så du kan ikke... Oh, lord! Jesus! Men jeg tror du skal bare springe vekk. Nå kommer folk, og så kommer de bare til å sparke den og vekke den, liksom. Ja. Jeg vet ikke at han har mekaniske bevegelser, men... Dette er jo det store lekekasserommet, kan du si. Dette kan du gjøre mye awesome shit. Som jeg må demonstrere. Bare få han der til å sovne først. Oh. Smooth. I skallen. Ja. Ikke jeg vet denne gangen. Nei. Det skal vi få til igjen. Ta-da! Nice. La oss løse ikke all det ammoet med å knuse den ruta der. Ja! Dette er imponerende til å være PlayStation 2, altså. Ja. Jeg husker når jeg spilte demoen av dette her. Jeg var helt sånn... blown away av det der. Ja. Hei, så der. Ja. Og selvfølgelig, når du skyter på de flaskene der, så knuser det akkurat det du treffer og sånne ting, så det er jo helt insane. La oss gå litt nærmere. Hei! Mer kuler. Ja, du er for nærme. Jeg er ikke for nærme på det. Jeg skal skyte oppi der. Men, så jævlig fett. Skitter jeg ned med det her, sånn. Fantastisk. Det er så kult! Jep. Så må du skyte den til. Oh, lord, ja! Rashes. Yeah. Du, sjekk dette her. Jeg skal skyte den der. Ja. Åh! Så fett. Det er gull. Det er helt konge. Det er så fett. Skal vi se, han vil ha meg ikke ned, men opp han der igjen. Ja, stemmer. Åh, det er litt sånn kjekke ting i dette rommet her også, hvis du beveger deg videre ned igjen nå. Jeg går jo inn der. Hei! Hvis du åpner opp noen av disse skapdørene. Det er massevis av sånne bullshit easter eggs. Hvis du går inn i det skapet som hadde den posteren av Udamo. Hva er den posteren? Ikke den, men den andre. Den? Jep. Og så... husker du det der med at du kan zoome inn? Ja, det var... R1. Det var vel det, men jeg husker ikke helt. Hvordan kan du gå forsiktig? Ja. Ta sånn dukk. Hvis jeg bare... Hva ser du da? Kjøre trynet. Okay, kjøre trynet inn i gitteret, ja. Åh, lord! Ja, men gå inn til noen. Hører du det? Nå har du fått den flaueste trofeen til nå, sikkert, Stian. Kojima! Yep. Oh, lord! Good stuff. Hey, det er en trofé. Ja. Herregud. Åh, så dumt! Yep. Altså, programmerer har brukt tid på dette her. Ja. De har fått betalt! Ja. For å hive inn det i spillet. Hmm. Rations. Men vasken fungerer. Nei. Kanskje bruker den. Så duknuken er mye bedre. Herregud. Åh, det er så dumt! Rett i... Og så snur han seg akkurat for en motherfucker. Der, ja. Spill. Så sover han. Nei.
Hey, nice. Nei, jeg får ikke tid. Det er ikke vits. Bare for en drit båt, eller skip, for et drit skip du er på. Tror dette her var sånn high-tech computerized fancy. Det er fucking drev av en computer, liksom. Det... ja, ja, vi går tilbake igjen da. Jeg kan ikke høre at det er et fuckings achievement. Ja, det er smooth. Jævla trophy, det er fan. Ja, ah, se, han våkner igjen han, ja. Åh, oh, det er to stykk! Det er det, vet du. Jep. Han måtte kommentere på trofeen. Yep. Hilser så mye fra Jack. Mm. Er det en sånn timing som jeg kan ta, så... Bare springer forbi? Ja, det er det. Smooth. Og så kommer han, ja. De der hjelmene de har på er ikke godt for noe som helst. Nei, det er ikke greit. Give me some stuff. Det er mer ammo. Jeg tror at du trenger det som gjelder. Nei, sjekk det her. Det er vist. Det som er genialt med sleep gunneren også, sånn sett, er at hvis en vakt kommer over en person som er slått ut eller myrder, så kommer han til å aktivere en alarm som er sånn, ja, det er noe som skjer her. Men hvis han kommer over en vakt som sover, så kommer han bare til å sparke igjen sånn at han våkner og går. Ja, veldig greit. Ja. Skal vi se... Det var bort her jeg skulle gjøre. Jo, du kan gå den veien, eller du kan gå andre veien opp der. Du skal uansett til venstre. Ja, må ikke trappa her blokkere? Trappa til høyre er blokkert, så du må ta den trappa til venstre. Ja, forbi han. Eller jeg kan bare gå opp her, nede her. Ja, det kan du. Hei. Får det rasjonert. Du må rulle ned trappa, ja, sier bokmerket. Det må du gjøre. Ah, det er en ting. Hei! Å nei. Du må få uspen først. Ja. Kanskje plukke opp ei ammo-eske uten at jeg har våpen til... Nei, det går ikke. Det er... Å forberede seg ting. Nei da! Det er bare tull. S.O.P. Er det ikke det heter? Current on-site... Nei, OSP var det. OSP. Ja. On-site procurement. Hideo Kojima er fan av forkortelser som sikkert ble brukt til noe, jeg vet ikke, men... Var det Eva? Ja. Jævla dikk, Stia. Ta så rulle opp den trappa der. Rulle opp trappa? Ja. Du kan... Begge deler funker. Ja. Siden det er en loading-trapp, så funker det ikke det. Ja. Men det er nok av trapper å rulle på. Så. Det var partysofa og Old Snake 22. Nice! Yo! Yo! Her var den her. Det er ikke et stealth espionage action-spill uten å snikke seg inn i kamera. Mm. Skal jeg fylle opp i kaffe til deg også? Ja, takk! Thank you! Dette var sikkert kjempebra på streaming. Det er kaffe også, lover jeg. Ja.
trappe her? Nei, det var loading trap. Det er loading trap det også, sorry. Det skjer med. Men jeg er fan av å ringe han der, Adekan. Ja, nå kommer det en fyr. Kom inn, Athena. Ganske sikker på at han kommer inn her, ja. Altså, han tenkte bare å stå der. Ta oss og gå litt lenger bak i rommet. Der kommer han. Skripta, vet du. Awesome. Chatten på mobilen funker ikke så bra, da. Nei, han funker ikke så bra, sier jeg. Han funker jækla bra med meg, skal du vede. Ja, heldig, du. Mhm. Han går så forsiktig til det, like, det er nydelig. Ja, men han tråkker fortsatt gjennom liker da. Ja, ja, ja. Eller lik og lik. Ja, gå tilbake og skyt på maten i hyllene. Ja, det må vi show off litt, ja. Og hvor mye øl og sånt. Ja. Og der avslører jeg litt hvor jeg er fra, når jeg sier mjøl og ikke mjøl. Se, så render det ned og sånt. Det, til å være PlayStation 2, så er dette her vilt imponerende. Ja, det... Men du har for øvrig noe å se frem til når det gjelder Metal Gear Solid 3 også, som også var PlayStation 2-spill. Der også er det mye imponerende shit, altså. Ja, det gleder jeg meg til. Ja, det blir kongen. Jeg har sikkert jeg har nevnt det en million ganger, men det er et spill jeg aldri har spilt. Så det er det. Det er det, ja. Shit på maten i hyllene. Ja, det er så jeg bokmer til det. Ja. Wait, don't move. I see it. Some kind of device on both sides of the hall. Infrared sensors. Right, and they're linked to... Let me guess. Semtex. Exactly. Plastic explosives. If you trip the sensors, I'll be sleeping with the fishes, along with this entire ship. Yeah. That sounds about right. Altså, jeg vet at det der funker som en tutorial for noen greier som du skal gjøre senere på båten og sånne ting som det, men hvorfor har de installert fucking Semtex i den gangen der? Makes no sense whatsoever, Are. Nei, de gjør ikke det. Nei. Frosne maden, vet du, så de... Fordi, altså, det de tenker er jo... altså, det er folk som patrullerer på andre sider rundt der. Så hvis noen liksom skulle gått forbi der, så hadde de jo blitt sett, tenker de sikkert. Og så er det sånn, vi har ingen til å vokte denne gangen her, så vi setter opp eksplosiver. Men tingen er at hvis noen bestemmer seg for å trippe de sensorene der, så går hele skipet unna. Altså, ja. Det synker liksom. Ja. Gimme. Hadde han ingenting good til deg? Jo, se der! Bandage! Det er bare loading-trapper, vet du. Ja. Men er det samme animasjon på Raiden? Nei. Ok. Og det er den ene ting... Altså, ok, styringen på Raiden og Snake er identisk. Mm. Bortsett fra en ting. Ja, for han tar sånn... Han, han tar en sånn frontflip, ja. Så han kan rulle ned trapper. Men han kan ikke rulle opp trapper. Snake kan ikke rulle opp eller ned trapper. Så Raiden er objektivt sett bedre enn Snake. Genetically superior. Yes. Stair rolling action. Stealth stair rolling action. Imponerende animasjon til hver PC's blodspill, altså. Det er helt vilt. Dette var første gang jeg hørte om motion capture. Ja. Det var første gang jeg så det, og sånn. Eller, jeg tror Ocarina of Time hadde litt motion capture i forhold til
de var så avansert hos Nintendo på den tiden. Ja, ganske begrenset sånn sett, men det er jo veldig gode animasjoner i Ocarina of Time. Sånn til å være Nintendo 64 spør, liksom. Men filmskansene her, alt sammen er jo motion capture, og det er vilt imponerende. Ja, det er nydelig. Yeah, Old Snake, this is an Elgato capture card. Elgato HD60. Snake, did you find out where that ship is headed? I'm looking at it. 35 degrees longitude, latitude around 58. More than 500 miles off the coast of the Bermudas, out in the middle of the Atlantic. So the prototype is ready for solo testing. It's basically combat worthy. That area is outside the Second Fleet's operational range, too. It must be a standalone Marine Corps project, which means this prototype here must be designed for independent deployment without any naval assistance. Anyway, analysis can wait till later. Snake, you need to go down to the hold and locate the actual metal. Oh snap. Ja, du må få uspen først. Du må vente på uspen. Du får en smart, da. Får vi fortsatt imponert i det når han åpner døren her? Ja, så kommer vi inn, men bare... Control room, communications and engine room are under control. Hadde spillet kommet ut i dag, så hadde det bare vært forventet, men dette her er et kjempe gammelt spill. Ja. Så det er helt sant. 16 år gammelt spillet faktisk. Nei, 2002 kom det. Okay. Jeg tror det var sånn februar, mars eller noe sånt 2002. Ja. Og ikke bare det, men grafikken på dette spillet er bedre enn de fleste PlayStation 2-spill på den tiden og i tidligere, liksom. Uten tvil. Så, ja. No, it's not over yet. It's not over yet. I have a bad feeling about this mission. You swore this to me that you would leave the unit once the mission was complete. Do not worry, this is a country of liberty. No, this is where I belong, with the unit. I have nowhere else to go. Cousin, let's go bowling. I want to stay this and is a country there of liberty. There is no choice to make here, Olga. Need I remind you that you are carrying my grandchild? You will be on the helicopter out of here now. Damn it. Betyr ikke det å gå vekk? Det er bevegelsen der. Jo, det er å komme vekk. Ta det vekk, fuck out. Jeg er ikke interessert i å gå vekk. Get out of here. Du er gravide, så du skal pumpe deg for å bli horse tranquilizer. Yes! Nei, elephant tranquilizer. Ja, stemmer. Toss your gun overboard, slowly. Det ser... Se hvordan denne her er så over the top. Fantastisk. Who are you? Pretty great stuff. We are nomads. Wanderers. Så. Det gjør jeg når jeg slenger frem min kapsen hjemme. Du husker jo, you twin snakes, hvor det var sånn jet mot to lyder hver gang det var noe Star Wars-greier. Ja, ja. Åh, oh, det kommer nok en sånn lyd når vi flyver opp ned i veien, ja. Ja, ja. Not there. Toss it overboard. Åh, oh, ma. Hold that position. Now, turn around. You know what you're doing. Flyver veien litt. Enn å se backdroppen kunne hatt litt mer arbeid, synes jeg. Ja, men altså, det funker. Det funker kjempebra på en 84p. Ja, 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 galen. Ja, det har du hjertet med trolig. Ja, yep. Det var han. And that brings our tour to its conclusion. Scout knife with a surprise. You are Spetsnaz.
I think you deserve a little credit. No one's ever dodged that shot of mine. But no one gets lucky twice either. Alright, lykke til, Stian. Åh. Smid. Åh, men det er animasjonen der, ikke? Ja. Kan man gjøre det kvart av rasjon? Hva er det? Åh, så er det ikke sikkert. Ja. Hvis du ikke hadde skutt det lyset der, så hadde hun gjort sånn at det lyste rett på deg senere i kampen. Så nå måtte du ha skutt. Så pro strat, skyter lyset før du gjør det. Så det kommer oss. Yeah, smooth. Nice! Yeah! Good. Metal Gear Butt! Yeah! Good. Nice. Robot overlords. Gear, but I haven't been able to find out anything else about their origin. I know who they are. You do? We've ID'd the old man. Who is he? Sergei Gerlukovich. Gerlukovich? One of Ocelot's allies. Yeah, the GRU colonel. He's the one Ocelot was supposed to meet up with after Shadow Moses. They're after Metal Gear. Everything's changed. This is not going to be as simple as we thought. You could say that. I saw a surveillance remote just now. It looked like the cipher. A marine cipher T. Army. A marine cipher T. First the Marines. I'm D. Now the Army. Metal Gear. This isn't gonna be simple. Snake, there's something I have to tell you. What? We didn't dig up this info about the new Metal Gear on our own. Not like usual. How did you find out then? It was a tip. An anonymous tip. Anonymous? You've never trusted those. Why would you start now? I have a younger sister. A stepsister. We have different parents. I only knew her for 2 years. You've never mentioned her before. So? The sender of the tip was E.E. E.E.? Her name is Emma, but I always call her E.E. Emma? Emma? Yeah, it just caught my eye, you know? I figured it was a coincidence, but I couldn't get it out of my mind. There's really no one out there who knows about her. When was the last time you saw her? Over 10 years ago. You think it's a trap to lure us out here? I don't know. After I got the tip, I did break into the Pentagon system to get confirmation. Okay. Watch your back, Snake. Maybe I screwed up. I've got a light-equipped USP. I can take them on now. Kill them all. There's no ammo, but it takes a 9mm, just like the Marines' M9. I'll find those somewhere around here. Don't raise too much racket with that thing. Oh, I will. I hear you. Ja, hvis du plukker opp henne og dropper henne, så får du dogtagene hennes. Det er sant. Ah, yeah. Kanskje jeg kan spise en rasjon? Da har du kanskje
Ja, du får fullt etter du tar en boss, tror jeg. Ja. Er det et skad? Nei, det er det ikke. Nei. Så fant vi ut at det var noe oppe her. Ja, hva var det de fant der? Det var Ferengis. Jeg tror det var det nå. Ja. Gøy! Forutså Kojima 4chan. Spør på oppmerket i chatten her. Ja, ja, kanskje. Kan godt være. Det er nok en ganske sånn crazy ting i slutten av spillet, sånn. Mm. Du har noe å se frem til det, Sten. Men du har jo sett det før for lenge siden. Ja, ja, for typ 15 år siden. Ja. Ja, så står stilt du. Stopp! Jeg tror han kommer bare til å gå rundt her. Bare take the shot. Hva da? Smooth. I skinne. Wetbox. Yeah. Gross. Fan, det er jo sant, det var jo en non-loading trapp her. Må bare trilte den for å ja, sjekke den. Ah! Ah! Jeg kan trilte ned den inn. Det er fantastisk. Helt det er helt nydelig. Bare ligger den. Ja, ja. Frem til du gjør meg. Nydelig. Digger det. Åh, oh, Snake. Never change. Det er så bra. Det var USP-amorikrektet. Ja. Men ikke bruke den ennå. Det er ikke så mye hensikt å bruke den når du er i sneaking mode. Ah, nice! Ah. Fantastisk. Skal vi se, jeg trenger ikke gå inn i rommet her. Nei, du kan bare. Nei, jeg kan skippe det. Ja, det kan du. Ja. Først fremme gunneren, og så... Ja. Oh. Nei, du må nok litt lenger til høyre, tror jeg. Ja. Styringen har blitt bedre på spill de siste 15 årene. I pannen. Altså, jeg har jo tatt han før, så det kan gjøre det noe. Nei, sikkert ikke. Hei! Oh, så der. Bon danger! Åh. Ingenting. Jeg liker at du ikke krøyt ned trappen.
slut. Den posisjonen han ligger i, det kan ikke være godt for ryggen, altså. Eller nakken, for den saks skyld. Sånn. Det er det. Man's jævlig asshole. Au! Ja, se på det. Du. Når han våkner, så kommer han til å bare... Ja, kul bra. Det er så bra. Nice! For nå skal vi ned. Må jeg først i og nå det sjekke rommet for å komme deg ned. Ja, så da skal jeg... Da skal jeg opp her. Ja, du skal til høyre. Ja. Altså ned og inn her. Nei, right. Du kan ikke gå inn der. Du må inn andre siden. Oh, lord. Yep. Men hei, du husker at det ligger jo noen USP-kuler i det skapet der, så på tide å stokke opp litt. Jeg har ikke lukket skapet engang. Nei. Hei! Nei, det var for litt. Ok. Inn den døren til venstre. Ja. Der. Autorisert kiropraktor! Come on! Oh. God! Jesus, siktingen her er helt ridiculous, altså. Den er helt balle. Åh, oh, herregud. Oh. Smooth. Ah. Det blir aldri gammelt, det der. Stungy? Yeah. Fordi Snake er en stunning G. Yes! Haha! Ok! Oh ja! Jopp! Raven! Åh... Oh. That's so Raven! Dette også, noen har fått betalt for ja. Å programmere inn den lydeffekter. Ja, ja. Det, ja, lydeffekten er jo bare tatt rett ut av Metal Gear Solid. Ja, det, ja, det er det vel. Men, still. Kan jeg få låne kontrolleren litt og vise deg noe kult? Åh, oh, nei! Zandies! Ja. Bare legger han på plass inn i skapet igjen. Ja. Put them back where he came from. Ja. Så, vis meg. Og du har den her. Mhm. Sånn. Thank you! Enda mer trapper. Awesome. Stealth espionage action. Yep. De finner meg aldri. Men ja, når nå er de bare knocka ut, altså når de våkner så kommer det til å gå en alarm. Så sorry for det, men what else. Du kan også hoppe ned her faktisk. Og her og sånn? Ja, hvis du bare lener inn til her. Ja, se der. Ah, det var han som fikk en dyr på toppen av sexen bort henne. Ja, han er nede der, han, ja. Ja. Hmm.
Altså, det kommer masse av folk nå, så vi må gjemme deg. Kanskje jeg bare springer opp i skapet, da? Ja, hvorfor ikke? Det var skyte enda. Agus? Det tar ikke så veldig lang tid før alt er tilbake til normal igjen, da. Så... Kan du ikke gjemme deg til de skapene som har en lampakat eller noe som er... Ja. Kom på den. Ja, men jeg elsker det at du kan dunke hovedet ditt inn i der, og så kan du flott holde deg. Ja, jeg lurer på om han er inne døa, faktisk, og så nå er det mye alarm fordi det blir ofte en blik eller noe sånt, jeg vet ikke, altså... Men ja, det der er noe som jeg bare alltid gjør. Ja. Det er så kjekt. Nå er det de sendte en replacement guard, og så kan jeg gjøre det en gang til. Fuck yeah. Hvor mange ganger sender du ut ny vakter? Hvor mange vakter har de? Dreper alle vakterne. Jeg er sikker på at de har evig. Ja, jeg tror det er ganske mange. Jeg husker fra siste jeg spilte det, der det har en ganske greie crowd nede i kjelleren der. Ja, men det er jo faktisk ikke, det er jo mariner da. Det er det. Og der blir du faktisk nødt til å snilke, Stian, så det blir jo spennende å se hvordan det går. Kill 'em all! Han har smidt seg nå. Oi, se det! Herregud. Og han strekker seg. Ja. Det er jo den kjedelige måten. Ja. Her er det nødt. Ingenting? What? Han er jo en replacement guard, så jeg tror ikke de har loot. Eye wire. Jeg ser hva det er, men det øya er rett som nippen skal være, tror jeg. Ja. Nipple eyes. Yes. Vil du ha øyne i stedet for nippler, eller nippler i stedet for øyne? Ingen av delene, takk. Altså, jeg liker ikke å dekke til øynene mine, så det å ha øyne i stedet for nippler ville bare vært dritt. Altså, øyne er jo mer følsomme enn det nippens er, sånn sett. Så det å liksom hele tiden ha t-skjorta i øynene, nei, det høres ikke kjekt ut. Nipples i stedet for øver, da er du jo blind. Altså, hva skulle jeg gjøre da? Og så ville de jo bare sett helt jævlig ut. Så ja, nei takk. Se, han er der, han er, ok. Skal man stå der og se i veggen, han, eller se i kålen? Ja, det er jo... Guard duty. That's your job! Igjen, jeg tror det ser ikke hvor faktisk. Yep. Kanskje bare så
det var han igjen 5-7 år. Sånn, ja. Nei, det er det. Chill. Ja. Nope, nope. No loot for you. No loot for me. Ration har vi fullt av. Ja. Du ser opp det. Jep. Å, oh, wow. Skulle vi si akkurat. Mm-hmm. For en dikk. Ja, det er en typisk. Mm. USP ammo. Hey! Å, oh, USP ammo. Å, oh, shit! Too many bullets. Yeah. Han har fortsatt opp på bilen, kan jeg? Mm. Se der. Nei, det var fullt, ja. Ikke mer. Nei, jeg skjønner. Med den fantastiske nakkeposisjonen. Mm-hmm. Repair of the entrance way to the engine room on the port side is complete. We'll return to position following patrol in the small room on the port side. What? Altså, der er ryggen. Ja. Og der er fremsiden. Herregud. Åh! Når du er så nærme en fiende, så er det faktisk bedre å bare sprenge bort til dem og slå dem, faktisk. Ok. Slipp å skyte dem med trankeren. Mush-mushy. There's another set of infrared sensors in place. If you touch that, the explosives will detonate and that ship will be pulverized. Ta bilder av plakatene, sier bokmerket her. There are too many sensors. Ja, det kan vi gjøre. No need to worry. Da ser vi noe. Det må vi gjøre. Take a close look. Do you see the thing with blinking green lights? Yes! Next to the explosives? That's the control unit for the sensors. Destroy that, and the sensors stop functioning. You can't get in close enough to touch it, so you'll have to shoot it out. Okay. But the M9's knockout rounds won't work. The USP you picked up should do the trick. Use that gun. Ja, hvis du tar et skritt frem nå, så dør du. Ja. Ja. Vil du bilde på hva du har med? Ja, men det skjer senere. Norge. Ok. Var det den der? Skal ikke det? Nei. Det er plastic explosive, og av en eller annen grunn
så sprenger Plastic Explosive når du skyter deg i dette spillet. Ah. Det er jo ikke logisk eller noe. Det er man, ja, ok. Da er den ene. Så den skal skyte? Skyte den, ja. Det er to andre du må skyte. What? Ja. Et lite puzzle til deg her, rett og slett. Ser du der? Rett bak den plastic explosion. Kødder du med meg? No. Men, ta oss og skyt denne melsekken som ligger der. Ok. Den midterste er knocket ut nå, så du må ta den som er nærmest deg først nå. Den er ikke i... Så den må være oppe på hullet her, da. Ja, hvis du får elevate deg selv litt, så... Ja, så er det den saken der? Det er den saken der. Hey! Smooth. Og nå ble det lett å skyte den som er helt bakast. Ah, yeah! Good. Mm. Yeah. Fikk bare om jeg tar bilder på kartene med bikinien. Ja, det er det. All non-essential personnel report to the holds in 10 minutes time for the scheduled briefing session with the commandant. Det er vel litt for sent. Your order to continue manning your posts until that time. Jeg så kanskje jeg før, ja. Rett der. At musikken har hørt til å stoppe når han sovner. Ja. Bra. Ja, stemmebokmarked, det skal vi jo huske på, ass. Ok. Jeg står og sover, men når jeg gidder med sovepil, så sover jeg nede med. Ja, det er sånn det funker. Du detonerer sove det, eller? Mm. Fullt av USB, ikke det? Ja. Er det noen grunn som bare var det ikke lyder at han åpnet døra der? Hørte du noe? Jeg hørte det. Ah, ja, ok. Det er sikkert bare at det var i øresiden. Nei, jeg har ikke den øreklokken på.
Kurnatch. Right. The lift is also under our control. We're on the foredeck, about to descend to the holds. Sir, the Marine Commander has started his speech already. We will complete the preparations before the end of the speech. All communications to the holds have been severed. No one is aware of our presence. Let no one down into the holds until we are out. Yes, sir. We will secure your exit with our lives if necessary. Ganske sikker på at det kommer til å bli noe for ting. Yes, sir. My daughter, keep her safe. Yes, sir. Det var hendig at det dukte opp. Det, ja. Han, vet du, er misjonær. Nei, jeg skulle ikke snakke på en bar i litt mest plass. Det er han utrame på Center of Mass. Ja. Og når de er bak dekningen, så... Nice. Avslører de til Secret Mass. Kom an. Ah, kom an. Åh, dust. Kom an! Oh yeah! Oh, oh nei, det var ikke! Nice! Bitches! Jeg skal gå, nå har de bare stillet seg på rekke og rar litt. Spis usp! Snake, urutinert. Yes! Who's there? Oh, Shalashaska. Why are you here? We thought you were with the Colonel. What the? Ah! Yeah. Han er så rå. Han er awesome. Rett og slett. Ja, denne spilserien har alt. Du har super spy, stealthy dude. Du har cyborg ninjar. Du har psychics. Du har gunslingers, mechs. Briljant. Fantastisk. Digger det, digger det, digger det. Politiske intriger. Yes. Konspirasjonsteorier. Snake, are you in? Eller konspirasjoner. Ja, det er ikke min teori. All right, we'll use another recovery point. They may be planning to change course. What? What? The exits to the deck are all sealed. What are they planning? If they get Metal Gear, we're going right off the fringe. You're all familiar with the Shadow Moses. The men down here are definitely Marines. The current state of nuclear... If the deck is sealed off, they have no way of knowing that the ship's been taken over. Mm-hmm.
I'm not interested in fighting these guys. Alle har forskjellige ansikt. The weapons won't do me. Ja, det imponerende. Ja. Can you see Metal Gear? No. I have to go around to the bow. They have some serious defenses here. I doubt the recent arrivals want to blast their way through the Marines either. Wonder where they're headed. I don't know. Not the beach, that's for sure. Oh, Snake. Yeah. Joke Master Snake. Yep, yep. Okay, Snake. Let's go over this one more time. Use this camera to get photographic evidence of the Metal Gear prototype. Now do your thing and take pictures that speak louder than the government's plausible denials. We need four shots. Metal Gear from the front, front right, and front left, and a close-up of the Marine Corps marking. Marking? Vi har jo bilder, da! Vi har jo videobevis! Ja, videoer! Hvorfor? Just let someone try explaining away a clear shot of that. All right. All right. There's actually one little thing. Just no way. It looks like someone's monitoring our transmission. No way. Who? I don't have a clue. All they're doing is watching. It would creep me out less if they tried to interfere with our communications. Could it have something to do with that cipher we saw? Maybe. I've switched the encryption protocol for our burst transmission for now. What I want to do is use a different method for sending these photos, just in case. Instead of using the codec? Exactly. There's a workstation in the southeast corner of the block where Metal Gear is housed. I've made arrangements so that you can send the pictures from the machine. Arrangements? I hitched a ride on Link 16 at the U.S. military's proprietary network. Managed to get into that workstation and overwrote a part of the system software so I could remote install a little app I wrote. Why bother with anything that complicated? No, it's pretty simple, really. Forklar alt til meg, Oricon. Stand in front of the machine and push the action button. The app will automatically launch and download the image data from the Hvordan fungerer egentlig codecen? The data packets can then be displayed as implant i skolten på han. Ja, de forklarte jo alt det der i Alien, med at det var noe sånn implants inn i øyre, sånn at du trengte ikke headset eller noe, og folk rundt deg kunne ikke høre det som du hørte i under codecen. But you need to get the pictures before he's done talking, otherwise they'll spot you, okay? How much time do I have? I hacked into his personal files and took a look at the text of that speech. I'd say you have 7 more minutes. Longer if he throws in a joke. So 7 minutes. Remember, Snake, just the photos, okay? With these kinds of odds, I won't be making any sudden moves. Oh, tenk hvis jeg hadde hatt en selfie mode. We could just let Metal Gear be hijacked. Okay, but first the photos. All right, we'll deal with the rest. Ja, den kan tydeligvis være bilder. Bokmerket er bare det at de bestemmer seg for å ikke gjøre det, fordi folk overvåker de, eller noe sånt. At the moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear. Det her er gulvet av game i utenfor. Ja, stemmer det. So do a number of rogue states. Veldig forsiktig. They are all working on deploying their own Metal Gear force to compete with the U.S.'s nuclear strike capability. The world is about to see a swarm of these Metal Gear derivatives. We initiated development of Metal Gear Ray as a countermeasure to these pirates. The only thing that can stand up to a Metal Gear is, of course, another Metal Gear. With Ray, the hundreds, if not thousands, of Metal Gears that exist all over the world are no longer a threat. The blind rush to nuclear proliferation will be contained, and it will be the Marine Corps and our Ray that will accomplish this. This weapon will render all other Metal Gears obsolete. Nations building up their own Metal Gear force will think twice about their nuclear strategy in light of the military dominance spelled out by Ray. The shift in the balance of power will mean a new world order. And we, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Husker du dette? Alien. Ja. Med kravling gjør noe... Ja, jeg skulle akkurat se det. Dette minner meg. Dette er Metal Gear for meg. Not to mention interference from a major plane. But this project is vital to the Marine Corps.
The enemy is sometimes closer to home than you think. Always bear that in mind. Ours is not the only military project devoted to medical. Du kan kødde med alle soldater. Det kan ikke være mer differen enn nasjonen fra navene. Ja, i det neste området kan det vise deg. Det er fuel til den unkontrollede fire av nuklear proliferation. Det er en fakt at spillere i favor av sånne bosser er attempting to derail our... Så hvis du ser til venstre her. Det er min største wish never to have her or her children experience the horror of nuclear war. As a father, I want to leave a better world for the future generation. As a soldier, I know that is my duty. Hvis du går bort og trykker på den prosjektoren flere ganger, har du ikke å gjøre det. Du kommer til å få en game over til slutt, men... Det turned out to be longer than expected. At ease, rest of the world. Du skal bare trykke meg? Ja, bare trykk. Trykk videre. Trykk til du får en game over. In the light of the military dominance spelled out by Iran, the shift in the balance of power will mean a new world order, and we, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of RAID. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and airbase. Yep. Not to mention interference from a major plane. But this project is vital to the Marine Corps. The enemy is sometimes closer to home than you think, General. That's okay. Always bear that in mind. Ours is not the only military project. Oh, that's a special. It cannot be more different than that. Snake, you okay? Snake! You took the damn number. Yeah. Motherfucker. Oh, so. Yep. Fantastic. Men checkpointing i dette spillet her er helt briljant. Men en gang du går inn i et rom, så bare save det. Hvis du dør der, så bare står du der med alt det du hadde når du gikk inn i det rommet. Sweet! Dette kan du abuse deg som en motherfucker. Det er, hvis det er sånn, åh, dette rommet her, så sløs det litt mange rations. Fuck it, bare skyte deg selv eller ta en granat eller noe sånt. Ja. Altså, bare få de til å skyte deg, liksom. Og så spawner du igjen med alt det du hadde. Ja. Move in undetected and make its landing on any shoreline. Its onboard joint tactical information distribution system identifies targets with unerring accuracy and takes them out with massive fire. It is the ultimate weapon. It is yours to guard. Det går også an å snike seg above ground, kan du si. Yeah. Men det er litt mer tricky. Hva er det neste da? Magasin? Ja. Right. I hvert fall når han begynner med dette her. Left. Åh. Front. Up. Right. Og timeren bare stopper når han... Ja, det er pause i talen, ja. Ja, det er helt sant. Ikke de skarpeste... Han er jo nettopp i skuffen. Lord. Oh shit, her er det noe stort på radaren. Ja, Metal Gear. Metal Gear? You're all familiar with the Metal Gear. Men det skal være forskjellig alt etter hvordan du kommer inn i dette rommet. Så det er ikke å bli skrettet på en mech. Yes.
gear. Yes! Det var... Metal Gear. This new model of Metal Gear is codenamed Ray, after the Great Manta Ray. Our Ray has a sting that nature never gave the Manta. With this latest Metal Gear, we can rule the sea and land as we never have before. Plop. Apropos Manta Race, har du spilt Splatoon 2? Ja, litt lett. Ja, hva synes du? Det er helt ok. Ja. Hey, det at han holder posten så det gjør at du får litt lengre tid på deg uansett. Ja, for det. Så nå kan jeg ta... Should that actually happen, I expect you to be prepared. Good. Good. So... Stay on your guard at all times. Så var det front left og front right. Ja, stå meg opp på de der, ja. To move on. George Sears surrendered his presidency in the aftermath of Shadow Moses. The official reason given did not, of course, include the development of Metal Gear Rex and next-generation nuclear warheads. But even you will have heard rumors that he was forced to resign after the failed cover-up cost of influence in the political community. That's for me. The Metal Gear Rex development on Shadow Moses was supposedly the first preparatory measure taken against a future possibility of reduced nuclear defense capability. NMD technology leaked to other nations would make that contingency likely. If this theory is correct, it means that there was a calculated intent to cash in on this opportunity. Specific interests within the military industrial complex. We are here today to flush out and rid our country of these corrupting forces. That is our mission. You will bear that in mind. Boom. Good. Så er det to shots til. You're about to render agreements like the NBT and START. Så passer den. There are also forces at work trying to exploit this disturbing trend to further their own power and influence. The human race is about to slide back into the endless arms race of the last century. We cannot afford to play that Russian roulette again. The Metal Gear Ray you see. That possibility. Metal Gear Ray is amphibious. Unlike the Army's Rex, it can cruise deep underwater, move in undetected, and make its landing on any shoreline. So, da har du alle bitene. I seem to be repeating myself. Chalk it up to old age. The brain drain of nuclear specialists and the black market trade and... Hacker man! Built an MGX. Nice. Monorith. Er det litt English? På gang. Det må jo være det. Ja. Login Scott. All right. Hey, police notes. Konge. What? A sensibility programmed image telegraph engine. Yeah. Åh, så bra! Nydelig! Yep. The first image is... Oh, I don't think we can use this. Ja, hvis vi hadde tatt et bilde av bikinidamen, så hadde han kommentert noe annet. For de selvfølgelig har de programmert inn det. This is great! The Marines lettering shows up really well. It has a monolithic kerner. And the next one is...
Okay, that's good. The shot from the right is in the bag. In the bag. The next one's... You're a pretty good photographer. We can definitely use this left shot. The next one's... Det var ikke den rekkefølgen jeg tok bildene. Okay, this works. It's a great front view. Men, samme det. Okay, now we have all the photos. Snake, the speech is about to wind up. Forget the photos and get out of there now. Men har vi fikset bildene? Altså... Forget the photos! We, the Marines, will lead the charge into a new world order with Metal Gear Rain. That is all. Dismissed. Excellent speech, my friend. Who the? Gift of the silver tongue. They say it's the mark of a good officer. Nice. And of a liar. Americans are too in love with the sound of their own voice to speak the truth. Identify yourself. Få litt revolver trykk seg. Yeah. I am Shalashaska, also called Revolver. Ah, yeah. Det var å bruke bilder fra PC-versjonen. Yeah. What do you want? This machine will be quite useful. What are you planning to do? Steal this thing? Steal? No, no, I'm taking it back. At de har animert inn at de står og skjelver litt, og ja. De er alltid i bevegelse. Grlukovic. Bra animasjon. Jep, det er det. Nobody move. Understood. Jeg må ikke huske helt feil fra animasjonsteamene når jeg studerte, så det er en av de 11 animasjonsprinsippene som mener var Disney som kom opp med. Ja. At folk alltid skulle være i bevegelse. Ja, ingenting står stilt til noen som helst tid. Alt er i bevegelse. This ship now carries enough Simtex on its key structural points to blow it out of the water. Det er ganske interessant lesestoff. Så du kan se på altså alt fra spill til film, eller animasjonsfilm og sånt. Jeg mener det er 11 sånne prinsipper som jeg har listet opp. Med how, altså, bare best practice, oppe, eller yeah. Hvordan skal du animere? Og det kan du jo se i andre klassikerne. Jeg var litt vekk fra det med tidlige 3D-filmer, sånn som Toy Story og sånt. Ja. Men der var det jo igjen med Toy Story, der svarte de litt unna med det fordi det er lete. Ja. Så har du altså, sånn squash and stretch, som det heter. Ting er aldri helt rigide heller. Altså, uansett hvor fast det er, så hvis en ting beveger seg, så skviser han seg litt sammen og strekker seg litt ut. Uansett om det er en person eller om det er en bil eller noe. Alt har alltid litt sammen. Ja, veldig kult. Is there a point to this sad story? Not you would understand. Land, friends, dignity, all sold to the highest bidder, the United States of America. Even the technology that gave birth to these weapons is rational, developed by us. What do you intend to do? Russia will rise again. Yes. Rain is the key. I regret to inform you that I have no intention of selling Metal Gear. What? As I said, I came to take it back. Oh.
Yes, returned to the Patriots. The lolly lule low. How's that possible? Ocelot, you, have you sold to us the out? Lol. The lolly lule low. I was never in your employ, Kalukovich. Are you still in league with Solidus? No hard feelings, Colonel. Mother Russia can rot for all I care. Since when, Ocelot? When did you turn? I'm glad you noticed, comrade. I abandoned her during the Cold War. Metal Gear only has room for one! Look at this. Metal Gear is big enough for both of us. We'll die here. Damn you! Åh, det er så fett! Jep. Så jævlig awesome. Red! Jep. Sergei! Looks like you were long overdue for retirement. Traitor, stop! Fuck yeah! What? Yep. Show's over. If you wish to live, I suggest you run now. This ship is still in the lower New York Harbor. You may yet make it to shore if you swim for your life. Well, here we go. It was out to hell. Hvis du ser sånn trailer kom ut før dette spillet kom, så skulle visst nok dette her være en playable sekvense. Du ser det er et skudd fra en av de tidligere spillene på den scenen hvor gameplay da, hvor Snake springer gjennom med de gangene som var i tidligere, og så først kommer det masse vann først. Så det er her, ja. Bare gameplay da. Ja. Cool. Det er sant. Yep. Kutselig så redda er det. Yes! På hansken flere. It's been a while, brother. Who are you? You know who I am. Så hva? Not so young anymore, eh, Snake? You're drowning in time. I know what it's like, brother. No wonder Naomi passed you over for the Fox Dive program. Ouch! Get out of my mind, liquid! Da var det en med den neste armen, var det ikke det? Stemmer det. Det var Ninja som kuttet av armen, altså. The price of physical prodigy. Few more years and you'll be another dead clone of the old man. Our raw materials are vintage, brother. Big Boss was in his late 50s when they created his copies. But I live on through this arm. Makes sense. Yes. Idle hands too. Ja, Liquid har såpass badass recessive genes at hånda fra like hans gjør sånn at han kan ta kroppen til... Ja. Jopp! Yep. Han skulle ha blitt bloddonor.
kunne han levd for alltid. Yes! Lagt en armé. Ja. Liquid Army. Yes. Liquid Army, ja. Bra ring to it. Ja, det har du. Fuck, er dette her plottet til Metal Gear 6? Du finner lost cash av Liquid sitt blod. Jep, jep. Jeg digger designet på den Metal Gear'en her. Ja, det er rått. Ja, det er sånn det. Alt med mechs kick-ass, ja, altså. Det er absolutt. Brother! Shit, what? You don't have what it takes after all! You're going down, Snake, with this tanker! Late 90s, early 2000s, spin music. Yep, yep. Hva er det du holder på med? Altså, den håndpistolen, altså. Ja, ok, det var litt mer for litt. Nope, it didn't work. Men så rare føder, det er bare sånne ja, pinner. Mm. Og det er også at de har gjort at mekken kan brøle. Det, ja, ja, som dinosaur brøler, sånn. Ja. Metal Gear Rex også kunne gjøre det. Ja. Skamrott. Yep. But... Otacon, we have a problem. Stolsen der. Yes! Ja, det, altså, det er mer plausible enn laser, liksom. Absolutt, absolutt. Og så er det passer egentlig ganske bra til designet med Gear Rail, fordi man skal jo være en amphibious neck, da. Yep. Snake! Så har han en hale. Ja. Nusser litt. Ok, rått som pokker. Yep. Photographic evidence of Snake on the scene. The cipher was most useful. I look forward to tomorrow morning's newsflash.
I would say the Marine Corps' plans are on indefinite hold. Yes, of course, Mr. President. Åh, det er så kult! Ja, det er så kult! Jeg tenker dette er en grei plass å call it, sånn ja. Sett. Da er vi ferdig med tanker-delen. Ja, da save meg. Save that shit. Og så fortsetter vi med plant neste torsdag. Yeah, yeah. Kick ass. Cirka til samme tid omtrent. Det var ja. Å følge med på Red Crew Facebook-siden. Facebook-pagen og community-grupper. Eller, ja, eller ja. Bare follow Red Crew på Twitch, så får du sånn notification når vi er live. Ja. Alright. Så er det good. Yeah. Takk til alle som så på. Ja. Det er awesome. Dette er kjempesjekt. Det er så gøy. Gleder meg til å fortsette på resten av spillet. Yeah. Kick ass. Snakkes. Takk for nå. Hei då.